Halla. Skal vi ut og lage bål? Nå har vi funnet masse bra tørr ved langs veien, sånn at vi har et skikkelig bra bål. Kunsten er å finne det som er tørrest mulig, så da er det bra å bare ta med seg litt underveis. Så at det blir et skikkelig heidundres godt og varmt bål når vi skal komme oss opp av det deilige kalde vannet. Her er det tørt, tørr og fin stader. Fin opptenningsved. Så her er det bare å ta med seg litt. Så nå skal vi ut og bade, som del av challenge med Wim Hof-metoden, som går på kuleeksponering. Gjør litt pustemetoder, bare komme seg ut i kaldt vann, ta inn kula, være der, møte den, og så har vi bål som vi kan varme oss på etterpå. Så dette er sunt, dette er bra for immunsystemet, psyken, hele pakka. Så dette skal vi gjøre flere ganger i løpet av høsten, vinteren. Bli med, du må du også. Bygge det opp skikkelig, smått nederst. Bygge det sånn at det får nok luft. Sånn her, sånn at det brenner fint. Og det her kan jo ligge litt sånn nederst i midten, så bygge rundt det. Det brenner sabla godt, og så kan det andre som er tørt og fint ta fyr. Dette kjennes ganske tørt ut. Dette er tørt som bare det. Det kan vi ha klart litt på siden her. Nå bygger vi her. Ja, ok, nå har vi gjort alt klart her. Vi har puttet det smått, tørt og smått her, sammen med litt sånn never. Så har vi sortert ulike hammer etter størrelsen, så du bare kan hive på. Så nå skal jeg rett og slett fyre opp. Og så er det bare å, så straks det blir fire, så gjør man litt øvelser, litt push-ups og sånn, så hopper vi ut i. Så er det forhåpentligvis fint bål når det kommer opp. Vi ser da, det er jo den berømte fyrstikk-testen. Funker det på første forsøk? Det vet man aldri, men vi får prøve. Hva skjer nå? Hva skjer nå, ok? Yay! Det er jo strålende jobba da. Wow! Fantastisk! Wow! Sjekk det her! 3, 2, 1, så har vi bål, gitt. Gleder meg til vi har med mange. Ja, ja, ja. To join us. Ok, wow! Nå har vi bål. Det er helt sjukt. Nå har vi fått skikkelig dreis på bålet. Så da er det bare å gjøre litt sånn pusting før vi går ut i vannet. Da gjør vi pust. Vi puster 30 ganger, sånn som her. Og så etter 30 ganger så gjør vi push-ups. Så skal jeg bare puste først. Og 30, og så puste ut. Hold pusten, og så gjør vi push-ups. Yeah! Puster inn, holder. Puster ut. Ok, deilig. Da har vi tatt i gang. Blodsirkulasjon, pust. Da går vi til vannet. Deilig! Deilig og kaldt. Nei, nå er det bare å... Bare å få pusten. Kontroll på pusten. Sånn ja, så står man her og slapper av. Jeg blir sånn våken og til stede. Kjenner roen synker seg. Herlig. Ja, jeg
helt utrolig. Da har altså Ojas vært snart i 5,5 minutt i iskaldt vann. Deilig. Nei, men da sier jeg takk for nå. Utrolig bra jobba. Nå skal vi bare hoppe uti. Eller vi får se hvordan det går. Ja, hvordan føler du det nå? Åh, føler meg levende. Ja? Det er altså så friskt. Det anbefales. Når man først kommer seg opp, så er det sånn der, litt sånn rush av varmen kommer ut i huden igjen. Ja, det er det bare å ønske folk velkommen da, til det neste... Velkommen til frisk og levende isbading. Som skjer? Det skjer søndag, møtes nede ved parkeringen med Rysstadsaga. Ja. Kult! See you there! Joho!